Kjell-André? Ja. Hun som du drev og flørte med her i stad. Ja, hun er pen. Hun tror jeg skal bli nærmere kjent med i løpet av kvelden. Blir dere hun her? Nei. Det er datteren min. Og det er ikke Tulling. Så du kan vel rett si at... Gled deg, pappa! Var det feil? Det var feil. Du kan vel nå si at hansken er vel rett kastet, for å si det lykk? Har du kastet hansken din? Du, det ble for å bli sint. Er ikke det litt lite modent gjort at du kaster et klesplagg? Du skjønner kanskje etter slike ting at det er slik næs mellom linjen da, Kjellvis. Men dette kan vel bli trøbbel for dette her, kan det ikke? Rett og slett. Så du er sint på ordentlig? Jeg er sint på ordentlig. Skal du være med å vakke bakfor deg, tror du kanskje? Det er greit. Yeah, you came to the right place. Are you looking for trouble? Just look right into my face. I was born standing up and talking back. My daddy was a green and mountain jack because I'm evil. My middle name is Misery. With me. I never looked for trouble, but I never ran. I don't take no orders from no kind of man. I'm only made out of flesh, blood and bone. But if you're gonna start to ramble, don't you try it all alone, because I'm my middle name is Misery. Yeah. Well, I'm evil. So don't you mess around with me. I'm evil, evil, evil as can be. I'm evil, evil, evil as can be. Til vi går bak i bakhånden, tør jeg, Kjell-André.